Så jeg skal gi dere et kjapt innblikk I en studie som, som ble gjennomført, som heter Horizon-rapporten for nordiske skoler. Det en rapport som vi har laget sammen med New Media Consortium, sammen med skolemyndighetene I Finland, Sverige og Danmark. New Media Consortium en non-profit think tank I USA som da arbeider og lager mange slike rapporter. De har blant annet laget en rapport for EU-kommisjonen, og de lager også rapporter for enkeltland. Horizon-rapportene ikke rocket science, altså de handler om trender og scenarier som vil påvirke utdanning og læring I fremtiden. Og hver rapport vil alltid inneholde 9 trender, 9 utfordringer og 12 utviklingstrekk I teknologien. Identifisert av ekspertene bak rapporten. Og trendene og utfordringene det ramme for hvordan for teknologiadopsjonen I form av altså det rapporten beskriver som positive paradigmeskift. Og la meg med en gang si at altså, denne rapporten ikke en forskningsrapport. Den ikke utgitt av Senter for IKT-utdanningen. Den utgitt av New Media Consortium. Overordnet så fremhever denne rapporten at de nordiske skolene ligger veldig gode på den systematisk skoleutvikling som fremmer nye ideer og også klarer å fange opp en del nye modeller for å gjøre innovasjoner med eleven I sentrum. Men det klart, det vanskelig å se inn I en fremtid når det gjelder teknologi som... Gammel cyberpunker og William Gibson entusiast, så var jeg veldig opptatt av virtual reality og trodde at det ville få et tidlig gjennomslag på 90-tallet. Slik gikk det ikke. Nå ser vi at virtual reality har blitt mer consumer-teknologi og faktisk I ferd med å tas I bruk I skoler. Det både med grensesnitt å gjøre, det selvfølgelig veldig mye med priser å gjøre. Bare for å forklare hvem står bak rapporten, det et ekspertpanel med 50 personer. Og panelet består av lærere, skoleledere, forskere, skoleeiere, folk fra edtech-bransjen og policymakers. Og disse personene har da skummet en hel del artikler, nyheter, forskningsresultater og så videre. Og pointet med rapporten at vi håper at den kan brukes som et referansepunkt I diskusjoner om teknologivalg, enten det på kommunenivå, skolenivå eller for så vidt også på nasjonalt nivå. Og vi håper at dette kan bidra til å få opp et litt mer kvalifisert diskusjonsgrunnlag for teknologivalg. Mange av dere kjenner sikkert Gartners Hype Cycle, som jo prøver å catche opp noe av det samme, og som ganske sterk til å fange opp ting mot høyere utdanning. Det jo en konsulentrapport som foregår I et lukket rom. Horizon-rapportene foregår via en ganske gammeldags wiki, og en litt sånn Delphi-prosess, hvor man har en ganske åpen diskusjon. Og forresten, hvis dere vil kikke, så ligger All diskusjonen om det hele ligger åpent tilgjengelig, så alle kan gå inn I etterkant og se hva mente egentlig Morten Søby når det gjelder learning analytics eller 3D-printing I diskusjonene. Og det kan være veldig mye bra stoff der for de som interesserte. Det jeg synes synd, det at vi I... på det veldig overordnede nivå I Norge ender opp med diskusjoner hvor man altså for eller mot IKT I skolen. Det har vært en rekke medieoppslag som på det nivået. Altså en grenseløs teknooptimisme eller en grenseløs teknofobi. Så jeg tror det veldig viktig å ikke la den diskusjonen spore av, for jeg tror vi trenger en diskusjon som veldig rettet på den pedagogiske og faglige verdien læremidlene har for læring, og hvordan lærere og elever, skoleledere, skoleeiere samarbeider for å få til gode læringsresultater. Til rapporten. En del av rapporten sier da noe om nøkkeltrender, og trender da på kort sikt, mellomlang sikt og lang sikt. Altså,
Teknologiutvikling starter gjerne som nisjeteknologier, som I noen tilfeller utvikler seg til mer brede, allmenne, tilgjengelige løsninger. Noen teknologier har et blaff og vil bare bli borte. Hvis vi ser her, så beskrives da trender som I denne metodikken og denne terminologien og denne Horizon-rapporten, så beskrives da dette som trender som drivere for adopsjon eller bruk av læringsteknologi. Og de trendene som man trekker frem her på kort sikt, altså mot 2018 da, det det nevnes det, og her dessverre jeg har ikke tid til å gå, her blir det litt oppramsende for dere, sånn at dere får noe stoff til diskusjon. Utvikling av digitale tester og kartlegginger ble trukket frem. Steam, og det A-en står da for art, altså at man legger vekt på design og kreativitet. På kort sikt også studenter som skapende og aktive. På mellomsikt, trend på mellomsikt 2019-2020, så trekkes det fram en blandet læringsdesign og algoritmebasert tenkning, koding som ny ferdighet, og også redesign av læringsrom, og det alt fra skolebygg til hva skal vi si, være kreativ med å utnytte da de bygningene man har fått til, eller så mye mer tanke bak hvordan man bruker omgivelsene. Trend lengre sikt 2021-2022, der trekker man frem utvikling av avansert innovasjonskultur og skoleutvikling mer systematisk, endring av vurderingssystemer og en mer overordnet rethinking av hvordan skolen fungerer. Jeg skal bare gi dere noen sånne snapshot fra disse trendene. Klarer ikke å rekke alle. Eksempel fra trend på kort sikt, her sier rapporten at skapende elever utforsker tema og problemstilling og skaper aktivt innhold og sammensatte tekster. Og her trekker man da frem at det finnes en rekke digitale medier som tilgjengelig for å støtte den trenden. Og at elever her blir kompetente I fagene gjennom altså nettopp å være undersøkende og produserende og fortellende. Og det da alltid I disse rapportene også veldig mange konkrete eksempler som blir trukket frem for å gi eksempel til trendene. Her for eksempel for ett år siden så var det elever ved Brundalen skole som bygde Stortinget I Minecraft. Som en del av undervisningen I matematikk, naturfag, kunst og håndverk. Og de viste dette blant annet til Erna Solberg, og jeg vet ikke om det hadde såpass stor betydning. I hvert fall har regjeringen satt ned et digitaliseringsutvalg, så det mulig å påvirke også toppolitikere. På denne trenden på midterm, som det heter, så trekkes det frem da koding som en ny ferdighet. Det jo I mange land en diskusjon om koding bør være et fag. Altså koding et sett av regler som datamaskiner forstår og kan ta form av en rekke språk, for eksempel HTML, JavaScript. I EU-kommisjons forskningssenter I Sevilla har da laget en kartlegging her, og det egentlig sånn at her kan man se at mange land ligger langt fremme I å endre sine planer og pensum. Man bruker på dette feltet mer og mer sånn overordnet begrep om algoritmebasert tenkning, og den omfattende diskusjonen skal det være liksom en overordnet algoritmebasert tenkning koblet til en bredere digital kompetanse. I alle fall, mange land ligger langt fremme I forhold til planer her. Norge ligger ikke så langt fremme. Vi har forsøk med valgfag som startet opp I 2016, og dette skal pågå I 3 år fremover. Og disse forsøkene har vært, det 155 skoler fordelt på litt over 50 kommuner som deltar I forsøket. Og etter mye om og men så har man også
utvidet dette med at de som andre kommuner som interessert kan få lov til å delta her. Og det tror jeg mange av skolene glade for. Trend på lengre sikt, innovasjonskultur, utvikling av det. Det regner med vi vil få høre fra Sandvika hvordan man håndterer. I arbeidet med rapporten så har man da sett veldig mye på ulike teknologier. Og det som ofte det som vekker mest interesse, det da hvordan man lander på 12 sentrale utviklingstrekk I læringsteknologi. Dette da for de nordiske skolene. Og for hver av disse forskjellige teknologiene, makerspace eller 3D-printing, så det knyttet ulike nordiske korte case til. Så jeg drar det raskt igjennom, altså på ett år eller mindre. Aktuelle teknologier så har man da på godt norsk 3D-printing, spillbasert læring, skaperverksted, makerspaces, og mobil læring. 3D-printing på denne nærtermen og kan bidra til digitalt sløyd. Rapporten vektlegger at Norden ligger veldig langt fremme I faglig og pedagogisk bruk av spill. Og makerspace også noe som nevnes på den korte horisonten. Alle som var besøkte BET dette året så at det et veldig klart utviklingstrekk da. Og ikke overraskende, mobil læring I ulike varianter står veldig sterkt I de nordiske landene. På 2-3 års horisonten, altså gjennomslag I bruk 2-3 år, så trekkes det da opp adaptiv læringsteknologi, kunstig intelligens, mixed reality, robotisering. Vi har jo eksempler på adaptiv læring. Altså adaptiv læring, det altså programvare og elektroniske plattformer som tilpasser seg den enkelte elevs behov mens underveis, og observerer flere aspekter ved læringen. Ofte det sånn, den mest banale sånn feil riktig I forhold til oppgaver, da. Og så gjør man tilpasninger. Multismart øving en av variantene der. Jeg straks ferdig. Og mixed reality, som en blandet virkelighet, noe som trekkes frem da I denne midtermen. Det altså en integrering av virtuelle teknologier inn I den virkelige verden. Og der rekker jeg ikke å vise dere et eksempel på det. I fjor, da OECD har sitt store forum, så skulle man snakke om hva fremtidens kompetanse, og for å holde innledningen da, så var det en robot som holdt den innledende delen av foredraget. Roboter også I enkle former på vei inn I norsk skole. Vi har avatarer som brukes av barn med langvarig sykdom, og til stor hjelp. Når det gjelder horisonten for 4-5 år, så man veldig mer på usikker grunn. Altså, der trekkes det frem stemme til stemme, sanntidsoversettelse, virtuelle fjernlaboratorier, virtuelle assistenter, teknologier som du har på deg. Og jeg skal ikke trekke frem utfordringene her. Jeg skal bare si at det veldig mye korrespondanse mellom den Horizon-rapporten for Norden, og noe av det som en nylig OECD-rapport trekker frem. Altså, her trekker man frem blant annet at digitalisering kan fremme dyp læring, bedre høye ordens tenkning og kreativitet og problemløsning. Og den samme rapporten så problematiserer OECD også disse raske medieoppslagene som knytter altså generelt tilgang til IKT og internett og kobler det til karakterer og prestasjoner, at der det mye feiltolkning, ute og går. Og avslutningsvis vil jeg bare anbefale dere å ta en titt på rapporten og få litt og bla gjennom den I litt roligere former enn det jeg har gjort nå. Det bare viktig å si til slutt at trends is always the future of the past. Og mitt ydmyke ønske her bare at denne rapporten her kan bidra til gode diskusjoner fremover. Og man skal kanskje ikke ta så alvorlig hva man har landet på av
trender og læringsteknologiske, hva skal vi si, løsninger. Det viktig å se litt på, eller diskutere disse funnene. Takk. Takk skal du ha.